endokarditt, infeksjon på hjerteklaffene. Dette en sykdom som mange av dere tenker, dette høres da litt sært ut. Hva har dette her å gjøre? Og det lurte jeg på, men jeg jo en dannet kollega, så når jeg fikk beskjed om å komme hit, så går jeg hit. Endokarditt altså en infeksjon på hjerteklaffene. Dette avhengig av hvilken mikrobe dette gir, kan dette være fatalt. Altså, dette dør man av hvis man ikke klarer å spotte diagnosen. Det også sånn at det står ikke endokarditt i panna på pasientene når de kommer inn. De kommer gjerne inn med feber, infeksjonstegn, og de kan ha veldig mye ulik klinikk. Og dette gjør at disse pasientene her kommer i stor grad på de fleste avdelingene her på huset. Vi har disse pasientene kommer inn på nevrologen, de ligger på ulike steder, og så tar det litt tid før man skjønner hva dette dreier seg om. Og dette gjør da at det å ha et bevisst forhold til endokarditt greit. Det endokarditt er en infeksjon på hjerteklaffen eller endokard. Det gjerne bakterier som fester seg da på klaffeapparatet, som kan gi en destruksjon av klaffene. Og som sagt, hvis dette her da ikke blir spottet, så dette en fatal diagnose, litt avhengig av hvilken mikrobe, hvor fort dette går. Klinikken kan være alt fra feber til ulike utfall, immunologiske, splinterblødninger, konjunktivale blødninger, litt ulikt. Behandlingen på dette her da antibiotika, og det langvarig antibiotika, og så det kirurgi. Det jeg tror har vært viktig her kirurgi, og aggressiv og litt mer tidlig kirurgi helt avgjørende for at det skal gå bra med disse pasientene. Så disse pasientene her har vi fokus på, både fra de som gjør ekkoen, altså kardiologene, hjertekirurgene og infeksjonslegene. Det vi da har sett i Tromsø var at jeg hadde et par studenter for noen år siden som så på hvor gode vi i Tromsø i forhold til endokarditt. Svenskene rollemodeller i dette her. Ja, nå det sånn høvelig på den her. Dette blir amputert. Dette har vi ikke snakket om. Hvor vanlig dette? 6 per 100 000. Og det som poenget hvis man har hatt infeksjon på hjerteklaffene en gang, så predisponerer det for nye eventer, nye infeksjoner. Det å ha fremmedlegemer predisponerer for endokarditt, og ikke korrigert ventrikkel, septumdefekt, det å være rusmisbruker, det å være hemodialysepasient. Alle disse elementene her med på å gi økt sannsynlighet for endokarditt. Og økende alder. I Sverige anslår man 6 per 100 000. Det som det svenskene har klart å ha en dødelighet på rundt 12%, kanskje litt opp de siste årene, fordi det mer proteser, mer endring av mikrobiologisk flora fra streptokokker til stafylokokker. Men svenskene har hatt et kvalitetsregister siden 95, og når jeg da hadde denne studentoppgaven, så viste det seg at i Tromsø så hadde vi en dødelighet på rett over 20. Og så tenkte vi, kan dette stemme? Det sånn at da de sykeste pasientene fra Nord-Norge kommer hit, så det veldig dårlig de som kommer, eller hva ligger det i disse tallene her? Så henvendte vi oss til SKDE, som jo har en nasjonal funksjon, men ligger her, og så sa vi har noen utfordringer med endokarditt-pasientene våre, men vi ønsker å forbedre dette, se hva vi kan gjøre. Har dere muligheter ut fra NPR-dataene, altså når dere skriver epikriser og diagnosesetter, kan vi da ut fra NPR-data si noe om kvaliteten?
Og vi gikk gjennom da flere år, noen år, og fant ut at det var 240 pasienter røffelig. En ble ekskludert på grunn av under 18, og så satt vi igjen med 240, men så så vi da at en haug av disse her umulig kunne hatt endokarditt på grunn av liggetid. Altså de ble ekskludert fordi de hadde ligget på sykehus noen få dager, men ble fremdeles skrevet ut med endokardittdiagnosen. Dødeligheten i SKDE-materialet, som da var et treårsmateriale fra 2009 til 12, var også rett over 20, men det SKDE sa er at det å bruke NPR på denne type data, det er ikke troverdig. Og dette førte til at vi da skjønte at et kvalitetsregister måtte vi få opp. Jeg mistet total rytmen her, men David som sitter bak her er en eminent ung lovende kardiolog som jeg har hatt med meg sammen med en haug med andre folk. Og det vi har satset på er en styringsgruppe som skal representere hele Helse Nord. Altså alle helseforetakene er representert i dette styret, hvor vi da har fokus på kvaliteten rettet til det vi driver med. Dette er et register som er inspirert av svenskene. De har drevet med dette siden 95, så når vi skulle få opp dette så tenkte vi hva slags variabler skal vi ha. Vi ringte svenskene og sa hvis du og ringte da motoren bak dette registret i Sverige sa hvis du skal begynne på nytt igjen hvilke variabler vil du skippe, hva vil du ha inkludert, og så hadde vi en god samtale om det. Han syntes det var flott at vi satte opp dette her i Nord-Norge. Og dette fikk vi da opp. Så er det greit nok hva vi i Tromsø måtte mene om et register. Vi hadde da den oppfatning at dette her må vi få forankret på samtlige sykehus, for denne pasientgruppen her kommer inn overalt. Så har vi hatt to fantastiske uker i april, hvor jeg og David har børstet Nord-Norge rundt, besøkt samtlige sykehus, pratet om endokarditt, pratet om registret, diskutert dette her. Vi har sett en vakker landsdel, spist himla god mat. Jeg jo en enkel mann, men David jo en gourmetmann, så han har jo lurt meg med på de flotteste plasser, og det jeg selvfølgelig takknemlig for. Men dette var interessant. Her møtte man da alle klinikerne på samtlige sykehus i Nord-Norge og kunne diskutere disse pasientene. For det som spørsmålet, når det vi sender disse til Tromsø. Vi har gjennom flere år hatt hjerter i nordmøter hvor vi har ønsket at disse pasientene skulle kunne komme tidlig til Tromsø, hvor det kirurgisk kompetanse. Det mange av oss som har trodd at den praksisen har vært gjeldende, men vi har nok nå skjønt at det har vært litt ulik tolkning på dette. Det som da avgjørende, litt avhengig av hvilken mikrobe, det gjerne de første 14 dagene som kritiske, i hvert fall med en gul staff, hvor dere dessverre gikk glipp av guide-sliden tidligere, som viser at de første ukene, to ukene kanskje, veldig viktige hos disse pasientene, som gjør at disse vi liberale med å ta til Tromsø, og så får vi gjort en vurdering, og så kan de heller reise hjem igjen. Vi har 18 senger på infeksjon. Nå tror jeg vi har 4 endokardittpasienter. Gikk en ut i går, men det kom også en i går. Så det en gruppe som vi har, går litt i bølger og daler, men dette pasienter vi har. Kvalitetsregisteret altså tuftet i stor grad på det svenske. Det samtykkebasert. Det også åpninger for dette som gjør at hvis pasientene som kommer inn ikke i stand til å være med på dette eller ikke, så kan pårørende inkludere det. Det basert på en av de 3 plattformene som vedtatt skal være fundamentet i nasjonale retningslinjer. Her det meste tenkt på. Det elegant. Det har vært en fantastisk reise å sitte sammen med disse IKT-datanørdene som da sitter og programmerer. Ja, David har sittet ved siden av det og prøvd å teste ut alle mulige variabler. Vi har også fått dette registret sjekket av de som presumptivt skal kunne dette i Norge, sånn at vi også har backing i fagmiljøet. Så Bergensmiljø, Østlandsmiljø har alle vært inne og sett på dette før vi da gikk i gang.
Så kommer noe av benefitene med dette her. Altså det hva skjer når man drar i gang et kvalitetsregister? Andre uka i april reiste jeg og David rundt. Jeg var hjemme, hadde en helgevakt, fortalte litt kollegaene mine hva vi drev med. Og så når jeg kom tilbake fra neste runde i Finnmark, så ligger en mail fra turnuslegen, som da har sparret med Karl litt bak i kroken og litt sånn, og det litt sånn smørbrødliste, huskeliste for nyinnlagte endokarditpasienter. Og det jeg tror det et kvalitetsregister med på å øke bevisstheten. Dette selvfølgelig ikke noe jeg har bedt noen å lage. Dette har de på eget initiativ hostet opp, og som vi ser, fellesskap da nå må gjøre ferdig. Men dette med bevissthet helt avgjørende i forhold til dette å putte opp registret. Dette registret forankret i Helse Nord. Vi har en styringsgruppe som alle sykehus representert, eller alle helseforetakene, infeksjonsmedisiner, kardiolog, kirurg representert. Vi har nå vært rundt og fått lokale registeransvarlige. Vi startet registreringen nå på nyåret. Og det som da også interessant, fordi dette har det vært diskutert lang tid, om vi skulle få opp et nasjonalt register. Mange av dere som sitter her overload med kvalitetsregistret. Dette fremmedord i min bransje. I infeksjon det ingenting. Det har vært mange år pratet om det. Det har aldri blitt effektuert. Men det, vi har fått mye feedback fra dette, så dette her kommer til å bli nasjonalt. Så skal vi avslutte med at det veldig viktig, folkens. I morgen, 50.5., det vaske hendene-dagen. Da det dessverre rød dag. Så jeg slår et slag for det ikke ukult å vaske seg på hendene, hvis dere har misforstått der. Og nå kommer det to unge damer som skal fortelle om elendigheten. Eller hur?